Denne her forelesningen, eller innlegg for å lese i limbo, og det jo en litt sånn kryptisk titel. Jeg vet ikke hvor mange av dere som bevandret i katolsk teologi, men limbo, det jo det stedet hvor sjelen nærmest oppbevares, et venterom nærmest, før det avgjøres om det blir salighet eller evig fortapelse. Antagelig et sted preget en del usikkerhet. Å lese i limbo, eller reading in limbo, som det heter på forskningsnorsk, det også navnet på et nytt forskningsprosjekt som forskergruppa mi i gang i. Og vi mener at lesing i limbo. At lesinga i skolen i dag, vi rett og slett litt usikre på hva som skjer videre. Vi ikke usikre på at skjermen skal være der, vi heller ikke usikre på at papiret skal være der, i hvert fall en god stund til. Men med utgangspunkt i forskning så vi ganske usikre på hva skjer videre. Hva har den digitaliseringen å gjøre? Eller hvordan påvirker den elevenes lesing og læring? Lærer de noe annet? Lærer de på en annen måte? Lærer de mer? Lærer de mindre? Og så videre. Så vi liksom litt i spagatten mellom liksom denne tradisjonelle papirbaserte kulturen og disse digitale mulighetene. Og jeg av natur utrolig skeptisk til dogmatikk. Dogmatiske mennesker i livet for øvrig jeg skeptisk til, og jeg også skeptisk til ganske mye av den, hva skal vi si, dogmatikken som har vært i denne debatten om papir versus iPad eller versus skjerm. En sånn type debatt blir ofte liksom ganske polarisert, og så forsvinner det mange nyanser. Og jeg tenker at vi skal være ærlige på at denne digitale lesekonteksten gir lærere og elever uendelig nye muligheter. Og så gir den også noen helt klare utfordringer. Og så skal vi fra forskerhold også være ærlige på at det mye vi ikke vet. Det lenge til vi kan være skråsikre hvis vi i det hele tatt noen gang kommer dit, eller om vi vil komme dit. Så det noe så. Men det eneste som jeg sikker på, eller jeg sikker på ganske mange ting, men i hvert fall det eneste jeg skal være skråsikker på i dette innlegget, det konklusjonen. Så da tenkte jeg at jeg skulle begynne med den, så har vi unnagjort den. Og konklusjonen min, det at datamaskiner og håndholdte enheter med tilhørende programvare utgjør en viktig lesekontekst i dagens klasserom, og vil fortsette å gjøre det. Denne typen teknologier gir lærere nye muligheter i undervisningen, og elevene nye muligheter i sitt læringsarbeid. Det ikke teknologien i seg selv, men lærere og elevers bruk av den som gir disse mulighetene. Vi skal i midlertid ikke glemme at den digitale lesekonteksten også gir noen tydelige utfordringer, både for lærere og elever. Og jeg tror at når jeg ferdig i dag, så det sikkert en del av dere som kommer til å liksom snakke i lunsjen og si at det var vanvittig så problemorientert han Ann-Markrud var. Eller at ja, han snakket noe ganske lite om helt sånne praktiske, konkrete, pedagogiske tiltak. Og til det så vil jeg si at ja, det stemmer. Jeg tror at gjennom denne workshopen så får dere tilgang til mange gode og reflekterte og gjennomtenkte eksempler på mulighetene som ligger i denne digitale konteksten. Og så får jeg være han, jeg får kanskje være han litt sånn festbremsen som sier kjempebra, men ikke glem dette og dette og dette. Så blir det en sånn grei arbeidsfordeling. Skal vi se. Og en time utrolig lite for et så stort tema. Dette kunne vi hatt en hel forelesningsrekke om. Så vi kommer bare til å skrape i overflaten. Denne PDF-en gjøres tilgjengelig senere, da skal jeg legge inn en referanseliste til alle de studiene og den litteraturen jeg siterer. Og så skal jeg også legge inn noen tips til veldig sånn praksisnær, klasseromsnær, tiltaksnær litteratur. Så de som interessert kan lese videre. Ok? Men da begynner vi. Dette det som i hvert fall den tentative planen for neste timen. Jeg tror at det viktig å snakke rett og slett om hva lesing hva vil si å forstå en tekst, hva resultatet av leseforståelse. Så det skal jeg ha en litt sånn fyldig innledning på det. Få opp noen begreper som vi skal trekke med oss videre. Så skal jeg snakke litt om lesing og læring på papir og skjerm.
Hva likt, og hva forskjellig? Og så skal vi bruke en god del tid på en sånn skjermbasert kontekst som elever bruker mye I dag, og det å lese på internett. Hva har det å si for læringen deres? Og så skal vi avrunde med dette med lesing og læring knyttet til multiple representasjoner eller multimedia. Så det liksom plan. Ja, så hva egentlig lesing? Helt grunnleggende sett så handler jo lesing om å knytte fonemene, språklydene I lydsystemet I språket vårt, til et skriftlig uttrykk, grafemer eller bokstaver. Og dette jo et helt genialt system. For gjennom den kombinasjonen av språklyder og skriftlig uttrykk, så får jeg tilgang til andres erfaringer, andres tanker, andres kunnskaper. Kunnskapen blir på en måte løsrevet fra en sånn muntlig kontekst. Jeg kan til og med få tilgang på kunnskaper og ferdigheter og erfaringer som personer som har vært døde I mange hundre år har gjort. Så det et helt genialt system. I den menneskelige historien så jo lesekunsten utrolig ny. Menneskelig talespråk har vi hatt I rundt en million år, mens lesingen først dukker opp for cirka 6000 år siden. Nå krangler forskere litt om hvem var først ute, men veldig mange peker på Sumeria, altså dagens Iran og Irak, for cirka 6000 år siden, knyttet til framveksten av bysystemer og mer formalisert handel og den type ting. Og I mange tusen år så var jo selvfølgelig lesekunsten for de helt få. Og selv om vi fra midten av 1700-tallet har et krav I loven om at man må kunne lese for å få lov til å konfirmere seg, så handler jo det I første rekke om å lære seg en eller annen tekst utenatt og stå med den foran seg og lese Jan Førstein for presten. Det faktisk ikke før rundt 1920 at vi sier at de brede lag av den norske befolkningen var funksjonelle lesere. Det 100 år det. Og det en liten parentes I den menneskelige historien. Og den rent sånn tekniske lesingen, det å knytte lyd til et eller annet form for skriftlig uttrykk, den ikke fundamentalt forskjellig om du leser kileskrift på en lærtavle eller om du leser en e-bok på en iPad. Den helt sånn grunnleggende lesetekniske prosessen akkurat den samme. Og det handler om å få tak I innholdet. Uten innholdet så ikke lesingen funksjonell. Jeg møter mange stolte foreldre som sier, ja, nå har seksåringen lært seg å lese. Nei, sier han har lært seg å avkode. Lese, det gjør når han forstår det han leser. Så hva denne her leseforståelsen? Litt sånn teknisk eller akademisk så defineres det gjerne som den prosessen hvor leseren henter ut og konstruerer mening I tekst. Og de av dere som ikke trøtte, dere ser at her det to ulike prosesser som henger tett sammen. Og de tett sammenvevd. Det ene å hente ut den teksten her informasjonen. Det som forfatteren har lagt inn I teksten, mer eller mindre eksplisitt. Noen ganger må vi trekke slutningen for å komme til det. Mens den andre prosessen, konstruksjon av mening, det en langt mer bevisst og langt mer krevende prosess. For da skal du ta den teksten informasjonen, og så skal du kna den sammen eller integrere den med bakgrunnskunnskapene dine, erfaringene dine, Og disse to prosessene, de må selvfølgelig være tett sammenhengende. Jeg kan ikke konstruere hva som helst, og likevel hevde at teksten forstått. Jeg må ta utgangspunkt I det forfatteren har lagt inn. Og så det selvfølgelig også sånn at ulike tekster gir ulikt rom for meningskonstruksjon. Et dikt, for eksempel, gir stor plass til å kunne liksom tolke og reflektere og legge nye lag på. En fagtekst I naturfag om fotosyntese, eller den nye bruksanvisningen til mobiltelefonen din, der det ikke nødvendigvis så stort rom for meningskonstruksjon. Ok. Så langt så har vi fokusert litt, eller jeg har snakket litt om hva denne prosessen men hva resulterer denne prosessen I? Hva sitter vi igjen med når vi henter ut og konstruerer mening I tekst? Og det vil ulike liksom, forskere forklare litt ulikt, men sånne som meg, som litt sånn kognitivt orienterte, vi snakker om at resultatet av denne prosessen, det ulike mentale representasjoner av
teksten. Så vi skal se litt på noen sånne former for mentale representasjoner. Og for å eksemplifisere dette her, så skal jeg ta utgangspunkt I min favorittbok. Det en bok som heter Tåpenes sammensvergelse av en forfatter som heter John Kennedy Toole. Han skrev en bok som han ikke fikk gitt ut, og så ble han så lei seg at han tok livet sitt, og så ble den gitt ut, og så vant den masse priser og ble en stor bestseller, men det fikk han aldri oppleve. Det en hylende morsom bok om en sprenglært og litt overvektig kar som bor hjemme, og som nå bestemmer seg at han skal ut og erobre verden, herunder både arbeidsliv, politikk og kjærligheten. Det går ikke så bra. Men jeg skal ta utgangspunkt faktisk bare I en setning fra denne boka for å illustrere disse ulike typene av representasjoner som vi konstruerer når vi leser. Og den setningen, det denne. Måten han snakket på avslørte at han sikkert hadde gått lenge på skolen. Det var trolig det som var problemet hans. Og overflatekoden, når vi holder oss til denne ene setningen her, det liksom den helt nøyaktige ordlyden og den grammatiske strukturen I teksten. Det liksom ordrett. Ikke sant? Men med mindre teksten veldig kort, som en setning, eller kanskje et kort dikt, eller vi virkelig går inn for å lære oss noe utenatt, så vil denne overflatekoden, eller surface code som det heter på engelsk, den vil forsvinne ganske fort. Og det et kapasitetsspørsmål. Den menneskelige kognitive systemet med oppmerksomhet og arbeidsminne, disse tingene som liksom viktige når vi leser og lærer, det en ganske skrøpelig innretning med lav kapasitet. Så det uhensiktsmessig å gå rundt og huske ordet alt du leser. Så det neste nivået, det det som vi kaller tekstbasen. Textbase på engelsk. Og det kan vi si, liksom, den teksten informasjon, altså de hovedinformasjonsbitene som forfatteren har lagt inn I teksten. Så et eksempel eller en idé om hva tekstbasen på det, med utgangspunkt I denne setningen, altså vanligvis så snakker vi om lange tekster, men for å illustrere det så holder vi oss på en setning. Så vil det kanskje være at denne hovedpersonen I denne teksten har åpenbart gått lenge på skolen. Det mulig å hente ut og tenke seg at språk påvirker seg av utdanning, for eksempel. Men vi fortsatt tekstnære. Her handler det om det å hente mening ut av tekst. Det neste nivået, situasjonsmodellen, der skal vi være litt lenger. For situasjonsmodellen, det altså min integrerte forståelse, eller min, hva skal jeg si, mitt bilde av situasjoner og hendelser I teksten, basert på den tekstnære informasjonen, tekstbasen og bakgrunnskunnskapene mine. Og nå handler det altså om meningskonstruksjon, og det handler om det å knytte den tekstnære informasjonen til bakgrunnskunnskapen min. Så hva ville vært for eksempel relevant bakgrunnskunnskap som jeg ville brukt hvis jeg skulle lage da denne bitte lille situasjonsmodellen basert på den ene setningen her? Ja, det kunne dreie seg om faglig kunnskap jeg har, om sosiolingvistikk og språkbruk I ulike sosiale settinger og pragmatiske ferdigheter. Kanskje har gjort meg noen erfaringer om hva folk I kommentarfeltet med liksom, livets harde skole som høyeste utført utdanning skriver. Det kunne vært noen personlige erfaringer. Vi har gått på noen smellere sosiale situasjoner med liksom, for mye sånn, teoretisk elfenbenstårnspråk. Det mange lag og ting som kunne inn og påvirke denne situasjonsmodellen min. Og en hypotetisk situasjonsmodell her at akademisk kunnskap og språkbruk ikke nødvendigvis gyldig valuta I alle situasjoner og sosiale kontekster. Det en abstrahert forståelse som jeg har lagt mitt tolkningslag på. Og så det da selvfølgelig ikke sant, litt utfordrende at ganske mye klasseromsforskning og en del annen forskning viser at, og nå må ikke dere ta dette ille opp, at veldig mange lærere I ulike oppgaver og prøver og testsituasjoner, de stiller spørsmål, som I stor grad forutsetter å bruke tekstbasen, men ikke situasjonsmodellen. For situasjonsmodellen den påvirkes veldig av hva liksom hensikten med lesingen Jeg leste denne boka I en hengekøye på en sommerferie på et godt og varmt sted for 5-6 år siden, hvor hensikten var liksom ren og skjær underholdning.
Hvis jeg hadde lest den sammen med en tredjeklasselev på videregående I forbindelse med et særemne, så ville situasjonsmodellen sett annerledes ut, fordi at det var en annen type bakgrunnskunnskap som var relevant for akkurat den lesekonteksten. Så denne situasjonsmodellen, den påvirkes veldig av hensikten med lesingen. Så ser dere også at det en lag der som heter sjanger, som liksom ligger over situasjonsmodellen. Det skal jeg ikke bruke så mye tid på, men det klart alle tekster en del av en sjanger. Som også liksom blir en del av representasjonen av teksten. Dette skjønnlitteratur, det en veldig grov oppdeling. Kunne man også si at ja, den en representant for det amerikanske litteraturvitere kaller liksom the southern litteratur, som beskriver spenninger I familie og mellom sosiale klasser og den type ting. Så det disse ulike nivåene av representasjoner som dannes under